Våre avdøde store skuespillere. Halvdan Christensen. Han spilte Osvald i Gjengangere den første gang det ble oppført på Nationaltheatret, og han fortalte meg følgende, at Bjørn Bjørnson hadde bedt Ibsen om han kunne tenke seg å komme ned på generalprøven og se på, og det gjorde da Ibsen. Og Bjørnson sa da at efterpå så ville han gjerne presentere skuespillerne da for dikteren. Og da teppet var gått ned, så sto da skuespillerne i en halvrunding foran ham, og så kom da Bjørnson inn med Ibsen ved sin side. Og da presentasjonen var unnagjort, så sto Ibsen der. Han visste liksom ikke riktig hva han skulle si. Han så ned, og så så han plutselig bort på kulissen, og så sa han, det bildet henger skjevt. Så satte han på seg flosshatten og gikk ut. Så det var nok ikke mye oppmuntring å få. Imidlertid, Ibsen ble den rene turistattraksjon i Kristiania, der han kom vandrende ned fra Arbins gate nedover Karl Johan, stoppet utenfor urbygningen på universitet og stillet sin klokke. Og så presis klokken ett, så kom den strittende skikkelsen i flosshatten, i diplomatfrakken og det hvite slipset. Da kom han svingende inn på Grand. Og med små presise skritt gikk han da rett bort i hjørnet til det bordet som da var reservert for ham. Og det var ingen andre som våget å sette seg ved det bordet. Det var like innenfor inngangen. Der kunne han se hvem som kom ut og inn, blant annet. Og på det bordet da han kom, så sto det da en brennevinskaraffel og en flaske øl. Og om dette sa han at dette brennevin er sunt, og dessuten så er det landets egen drikk, sa han. En engelskmann som var til sted der, han la merke til folk reiste seg i restauranten og sto oppreist når dikteren kom inn og tok sin plass. Og han sa det at, ja, slik ærer det norske folk sine kulturpersonligheter, fortalte han. I midlertid, Ibsens hjørne med hans bord og sånn, det forsvant jo, fordi at Grand Hotel var så dumme at de bygget om den restauranten. De mistet både sitt kunstnerbesøk og Ibsens plass. Likeledes fortelles det at huseieren i Arbins gate, han tilbød den norske stat at de kunne jo bare fortsatt leie den leiligheten som Ibsen og Susanna da begge døde i, og som var fullt intakt. Men derved så hadde man jo hatt en turistattraksjon fortsatt, men det hadde da den norske stat ikke råd til.